filmprosjektet. Skal ikke det leveres til morgen da? Jo. Ja, det var jo fint. Fint med det, ja. Hvor mye har vi så langt? Titlen er jo filmprosjekt da. Noen som har noen ideer? Kan vi skrekkfilm? Hva man sier så i film? Ja. Hva er det som har skjedd her da? Som du ser, så har jeg funnet med masse skulder i ryggen. Har du gitt den som fant den? Det var Øyvind. Aha! Send den her til labben. Det skal bli. Det er en kongle. Det var det jeg visste. Der beviser det. At han ble drept. Av en pinne. Det er ene som har tilgang til en pinne her. Det er Øyvind. Du har avslørt meg. Men du skal ikke få meg i livet. Nei. Hva med Lost-parodi? Det er låst. Hva med du? Nei, ikke gjennom døra, vi har ikke det. Følg noe mystisk med noe. Jeg fant en liste over folk som har gått inn døra. Og Rune gikk på han! Er jeg dem andre? Hvem er dem andre? Hvem er du? Jeg er en av dem andre. Jeg har alltid bodd i dette rommet. Dette er hvor. Dette er min navn. For mange løte tråd. For mange sesonger. Vi er låst.